virker. Sånn, velkommen til forelesning i ikke serverdrift, men i praktisk programmering. Sånn går det. Ganske likt. Lik hode, fort gjort å bli forvirret. Noen av dere tar begge deler. I dag har jeg laget en bitteliten forelesning. Jeg er veldig stolt. Vi skal ikke bare følge læreboka. Vi skal prate litt om Git. Vi skal prate litt om norske tegn. Og så tror jeg rett og slett vi utsetter funksjoner til onsdag. Vi har tid til å ta det i dag, men kanskje vi bare skal ta litt diverse ting i dag. Og det første dere har fått med dere er at jeg har lagt ut den første obligatoriske oppgaven, som er den repeterer det vi har lært så langt. Hvor lett den er litt avhengig av hvor mange skrivefeil dere gjør og sånn. Men bare et lite tips. Første gang dere gjør oppgaver, så vil dere sannsynligvis slå opp i læreboka og støtte dere sånn. Og så gjør dere oppgaver en gang til uten hjelpemidler. Altså dere skal på en måte ha det så godt inn i fingrene at dere slipper å sjekke hvordan gjorde han det i øvelse 7 og hvordan gjorde han det i øvelse 5. Selvfølgelig første gangen så må dere gjøre det. Neste gangen må dere gjøre oppgaver på nytt. Uten hjelpemidler. Bare skriv det. Fortsatt blir det skrivefeil, det er greit, men på en måte ikke bare være fornøyd med å få det til å virke, men gjør det den ene ekstra gangen så du får litt terping. Som jeg sikkert nevnte sist, vi må terpe for å kunne gangetabell og for å kunne alfabet, og vi må terpe for å kunne programmering. Så selv om vi har skjønt å få det til en gang, så er det ofte ikke nok. Så da tror jeg at jeg begynner med en kort oppsummering, altså en slags forelesning, og så tar vi det derifra. Og så vil jeg bare ha PowerShell i bakgrunnen. Så ble jeg vel enig med at det var litt smått det der. Så vi gikk opp til noe sånt. Sånn, da har vi den i tilfelle vi trenger den. Og så har vi lagt ut forelesninga der. Det blir ikke så mange sånne type forelesninger, men jeg kommer til å prøve å oppsummere litt innimellom. For læreboka, den er jo bare en haug med eksempler. Så der. Ja, skal vi ta bort den der nede der. Så vi har kommet, ja, i siste uke var vi ferdig med øvelse 17, sånn cirka. Så hva har vi egentlig snakket om i full fart? Jo, vi har snakket om det her. Bare pass på det riktige rekkefølge. Må vi krympe litt da. Litt irriterende, den siste linjen forsvinner. Sjekker ikke det på forhånd. Men ok, vi klarer likevel å lese dem. Skal legge inn linjeskift neste gang. Tekststrenger, eller string, som vi kaller det på engelsk. Norsk oversettelsen er ofte tekststreng. Man kan også si bare tekst, eller bare streng. Streng blir litt rart. Vi vet at de er avgrenset av enkle eller doble hermetegn, som matcher, ikke sant? Så begynner du med en enkel, så avslutter du med en enkel. Og det som er imellom to sånne, det er en tekststreng. Og den er i utgangspunktet statisk, og den er ikke mulig å endre. Immutable heter det vel på engelsk. Så når dere begynner å endre en streng, så lager dere faktisk en kopi. En ny en. Det er ikke så viktig, men hvis dere holder dere til Python Python 3, så er det UTF-8, alt sammen. Så etterpå når jeg er ferdig med det her, så skal vi bare sjekke at det virker. Dere som holder på med Python 2, dere får det til å virke med litt overtaling. Ja. Den viktigste biten med tekststrenger, det er formatering. Altså, hvordan kan vi ta en, på en måte, en statisk tekststreng og putte verdier inn i den? Og det eksempelet som jeg har her, det handler jo om feil. En feilkode, for eksempel, 404, og hva den betyr. Hvordan kan vi bygge opp en sånn streng dynamisk? Og da er det tekstformatering som er måten å gjøre det på. Og den ene måten å gjøre det på er med den gamle versjonen, hvor du bruker prosenttegn mellom tekststrengen og det du vil dytte inn. Og inni tekststrengen så bruker du prosent S for å angi at det er en tekststreng, og så prosenttegn, og så kommer det av det du har lyst til å dytte inn.
Og hvis du skal dytte mer enn en ting, så må du huske på å ha parenteser rundt de tingene du skal putte inn. Det var noen som hadde glemt. Resultatet av det her, det er en ny tekststreng. Når du gjør den testformateringen, så får du en ny tekststreng. Derfor så har jeg kalt det her at resultatet skal dyttes inn i variabelen str for streng. Grunnen til at jeg påpeker det her enda en gang, det er for at dere skal skjønne at det her har ingenting med printfunksjonen å gjøre. Det her handler om tekststrenger. At vi av og til pleier å dytte den her strengen rett inn i printfunksjonen, det er bare hendig, for da slipper vi å definere det som en egen variabel og så bruke den egne variabelen etterpå. Men prøv å skjønne at det her har ingenting med print å gjøre. Det her har noe med hvordan du formaterer en tekststreng. Og så kan du ta med deg den tekststrengen her og printe den til skjerm, eller skrive den til fil, eller legge den sammen med en annen, og ja, hvem vet. Den moderne måten å gjøre det på, husker dere, er at du tar tekststrengen, og i stedet for prosenttegn inni, så bruker du krølleparenteser, heter det der, på norsk. Og så når du er ferdig med strengen din, så bruker du formatfunksjonen, som rett og slett sier at nå skal jeg formatere den strengen som jeg hadde foran, og så dytter du inn det du skal ha. Et argument, og så avslutter du med den parentesen som mangler på eksempel 2 der. Og den 0 og 1 inni der, det peker til argumentet i formatfunksjonen. Første argument er 0, og andre argument er 1. Og det her vil dere se en del andre steder, at vi begynner å telle på 0. Derfor så blir det litt sånn rart, at vi sier første argument er i posisjon 0. Det som er noe av fordelen da, med denne formateringsfunksjonen er nettopp det at du kan angi rekkefølgen. Så vi kan ta denne samme linja hvor vi har input i samme rekkefølge, og så sier vi at vi har lyst til å ha argument 2 først, fulgt av argument 1. At du får altså ikke funnet, og så feilkoden. Dette må vi jo teste. Hvis dere har lyst ut av de her forferdelige presentasjonene her, så går det an å ta muspekeren ned sånn, og så er det en ø der, og da blir det til sånn vanlig, sånn som det her. Da kan vi kopiere lett. Da kan vi se. Der var det en ekstra, jeg kan ta den linja, ja, vi skulle egentlig ta ei og ei linje da. Vi gjør det. Ta den første linja først, så ser jeg at det er en ekstra parentes, men det er bare fint. Sånn, den gamle måten, med prosenttegn. Hva er string? Da kan du selvfølgelig bare, enten kan du skrive print, eller når du er i kommandolinje til Python-tolkeren, så kan du bare skrive string, og du får ut feil, 404 ikke funnet. Altså den tar de to tingene som er på høyre siden av prosenttegn og dytter det inn. Og det her har dere gjort 1000 ganger i en printfunksjon. Den nye måten å gjøre det på, da hopper jeg rett til det siste eksempelet, bare for å bytte at vi bytter om rekkefølgen. Og nå lot jeg være å ta med den ekstra parentesen som jeg hadde der. Det skal se sånn ut altså. Stringen først, og så format og det du skal dytte inn. Og det eneste vi skal legge merke til nå er at jeg har byttet om rekkefølgen når jeg skriver det ut. Så vi får ikke funnet, og så får vi koden. Og det er noe av fordelen da med denne formatfunksjonen, at du lett kan styre rekkefølgen. Og det her virker som banale ting fordi at ja, men det er jo kjempelett å bytte om rekkefølgen her etterpå. Yes, men når dere skal begynne å oversette programmet deres, så vet dere at ordstillingen er veldig forskjellig i språk. Og det er noen språk er formelle, og noen språk er uformelle. Og når du da skal prøve å bytte om rekkefølgen, da må du ha den egenskapen her hvis du skal ha sjanse til å oversette. Så det, derfor har vi det. Skal vi rette feilen mens vi holder på? Ja, kanskje. Få se. Turt, turt. Vekk med det. Og kommentarer, de starter med firkanttegn. Ikke sant? De kommentarene, de firkanttegnene kan være på begynnelsen av linja. Eller midt i linja. Den eneste plassen det ikke virker,
Det er jo helt åpenbart. Det er når det er midt inne igjen. Hvis du sier tekst, kommentar, kommentar, så vil den der kommentaren der, den vil bli oppfattet som en del av tekstrengen, fordi at den er imellom enkle hermetegn. Så bare vær obs på den. Hvis den der skal virke, ja, så streng ser sånn ut. Hvis du passer på hvor du putter den enkle hermetegnet, så funker det der, og da blir streng, ja, det blir tekst. Obs på den, typisk feil. Så hvis du skal få det kommentartegnet til å fungere, så må det ikke være i en tekststreng, for der er det bare tekst. Regning. Så da sier jeg rett og slett at alle regneoperasjoner støttes, så dere kan gange og pluss og dele, og dere har den her rare modulu-operatoren, eller som gir deg resten. Vi har eksponenter og ja, alt det vi trenger. Så det gidder jeg ikke liste opp. Det står noe greit i boka. Men det dere skal passe på, det er type og rekkefølge av operasjoner. Så hvis jeg nå, det her eksempelet er meningen at dere skal teste selv, men hvis du sier at variabel 1 er for eksempel strengen tekst, så sier du at variabel 2 skal være 3 ganger variabel 1. Nå vet vi allerede at det er en tekst, men i utgangspunktet så kunne du vært usikker. Er dere så gode at dere vet hva resultatet blir? Hva er variabel 2? Kom igjen. Der bak var det en som var tøff. Yes, bra. For når du ganger en tekst med et tall, så får du den samme gangen, teksten 3 ganger. Og det er ikke så vanskelig å skjønne, for det her jeg snakker med barna mine om. Hva betyr ganging egentlig? Jo, det forteller hvor mange ganger du skal legge sammen tallet med deg selv. Når du ganger med 3, så er det at du skal legge sammen 3 ganger. Og når du legger sammen tekstrenger, da vet du at du bare får en tekst, tekst, tekst. Så den er egentlig bankers, men det ser litt rart ut. Variabel 3 da, hva er den? Vi prøver den bak i hjørnet en gang til. Nei, Tansj, du er ikke sikker? Ja, det blir feil, ja, ikke sant? Veldig bra. Ja, du kunne det der, det blir feil. Det er ikke så innmari bra å legge sammen to forskjellige typer. Så da får du en feilmelding om at, nå ser man bare opp der, ja. Om at du får feil typer. Og så den siste da, hva blir summen? 14 eller 20? Der har vi spurt om før. Opp med hånda de som tror det blir 20. Det var ikke mange hender. Det var så kjappe nå at det er ingen som rakk. Nei. Men vi husker at ganging det er høyere prioritet enn pluss, så du ganger sammen først. Så da får du 3 ganger 4 som er 12, og så legger du til 4, så får du 14. Hvis du er usikker på de der reglene, så bruker du parenteser. Så hvis du virkelig mente at du skulle legge sammen 2 pluss 3, og så få 5 da, og gange med 4, da hiver du på parenteser rundt 2 pluss 3. Så det der kan dere få teste selv. Print. Da husker vi, og det er en del som har blitt forvirret over det her, at jeg har lyst til å ha parenteser når du bruker funksjonen i print. Ikke hiv på parenteser alle andre steder. For eksempel på linjer hvor du tilordner variabler. Altså vi trenger ikke de parentesene andre steder enn når vi bruker en funksjon. Og den funksjonen dere kan mest om, det er print. Så i Python 3 så bruker vi parenteser. Den tar en haug med tekststrenger som input. Så eksemplene i læreboka er gjerne sånn. Og, ja, det ble litt mye. Tekst 2. Klarer vi en til? Ja, vi gjør det. Tekst 3. Vi kan ta doble rundt denne bare for å si at det ikke er noe å si. Og da får vi ut en resultat som er alle de tekstene som vi dyttet inn med et mellomrom mellom. Og sånn er det effektivt å skrive ut. Det som er fint med printfunksjonen, det er at den har to spesiale argument, sep og end. Og sep, den forteller hva som kommer imellom, og end, den forteller hvordan vi skal avslutte utskriften. Så hvis vi tar den første linja der, hva får vi da? Hva er resultatet av den første linja? Hva kommer på skjermen? Ja, først så kommer det feil, og så kommer det
Ja, kolonne, veldig bra. Yes. Ja, veldig bra. Og så til slutt så kommer det ingenting, for jeg sier at n det er ingenting. Og så kjører jeg den siste linja som bare sier ikke funnet. Så du får altså til slutt da, av det, de to linjene, så får du en linje, fordi at enden er borte der, og sier jeg har separatoren der til å være i akkurat den linja der, så får jeg feil, som han sa, kolon, og så feilkoden. Da bør vi jo egentlig klippe det ut da. Hvis jeg gjør sånn, så hopper den vel til neste side kanskje. Det gjør den, ja. Det er derfor vi skulle ned her og trykke ut. Det er ikke alltid det er så praktisk det her. Det er litt kjedelig da, å få det på. Ja, ja, ja. Sånn. Så ser dere at den havner på samme linje. Ja, det var ikke så godt å vise det på promptet, men dere så at det, var der. Variabler, data fra bruker. Da husker vi at vi kan, ja, de her variablene, de har vi nå sett. Jeg har brukt de flere ganger uten å si noe om de. Variablene har så bare et navn. Vi husker bare at det navnet ikke må stå mellom hermetegn, for da blir det til en tekststreng. Og det går ikke så bra. Så det er bare et navn. Den har en type, sånn som vi så at det kunne være tekst, eller det kunne være et tall. Det kan være forskjellige typer for tall, og det kan være heltall og flyttall. Vi er ikke så opptatt av det. Den viktigste forskjellen er mellom tall og tekst. Og så havner det navn. Når vi skal hente data fra en person, så kan vi enten spørre, og da bruker vi vanligvis input, hvis vi er i Python 3, eller vi kan ta det fra kommandolinja, og da husker dere at vi må bruke argv. Og den må vi importere, for den er ikke tilgjengelig i utgangspunktet. Så da bare en liten advarsel om raw input versus input. Så da er det sånn at dere som bruker Python 2, dere må bruke raw input. Enkelt og greit. Så hvis du ser de to linjene her, så er det bare da et eksempel på bruk av argv, hvor jeg har utelatt import-linja. Den finner dere i boka. Import from... Veldig bra. Og så har vi input. Hva heter du? Og så putter jeg det inn i en variabel. Ans for answer. Og da har vi lært en ting til, og det er å jobbe med filer. Og det er egentlig bare fire funksjoner vi har lært med filer så langt. Det finnes mange flere. Og det er litt avhengig av hvordan type filer vi jobber med. Men hvis vi jobber med en tekstfil, så er det det der vi holder på med. Vi kan åpne og lukke, helt åpenbart. Og så kan vi lese eller skrive. Og så, de som husker veldig godt, de husker at vi kan lese ei og ei linje også. Read line, i stedet for bare read, som tar hele greia. Og det her er robuste, fine saker. Dere trenger ikke tenke på noe som helst, i grunn. Det er bare å kjøre i vei. Så... Det vi husker er at når du bruker open, så er det en helt vanlig funksjon. Og det du gir til den, det er navnet på filen du skal åpne. Og det du får tilbake, det er et filobjekt. Jeg kalte det bare for myfile. Så den variabelen myfile, den inneholder et filobjekt. Og sånt filobjekt, vi kommer jo egentlig tilbake til hva et objekt er senere, men den har en masse metoder som du kan bruke. Og en av de metodene bruker vi her på linje 2, og den heter read. Og det den gjør er at den leser hele filen, og så returnerer den innholdet. Og i det tilfellet her så putter vi det inn i en variabel som heter tekst. Og på neste linje så skriver jeg det ut, bare for moros skyld, for å se at det funker. Og så til slutt så lukker jeg filen. Og det er et klassisk eksempel. Og så husker dere, sånn som jeg sa sist, at det er ikke nødvendigvis sånn at dere må lukke filer. Når skriptet ditt er ferdig, så blir alle filene lukket. Men har du et stort skript som for eksempel skal gå en løkke som skal åpne 100 000 filer, hvis du glemmer å lukke de da, så går du tom for ressurser på operativsystemet ditt. Jeg husker ikke nå om det er 4 000 filer du kan åpne samtidig eller hva noe der, men det er i hvert fall helt mulig å bruke opp det hvis man ikke lukker. Tenk deg at du skal gå gjennom en hel masse filer og lese etter alt.
That's it. Det er det vi har lært. Det som vi ikke har sagt så mye om, det er jo at de her, sånn som de her tekststrengene våre, vi har egentlig bare sett en funksjon der, den som heter format. Der. Hvor vi har en tekststreng, punktum format. Her er det en haug med funksjoner som gjør oss hente, jeg har sagt det en gang tidligere, men som lar deg for eksempel hente ut en understreng, som lar deg bytte ut noe i strengen din med noe annet, som lar deg finne posisjonen av A i teksten din, som lar deg konvertere til uppercase eller lowercase, og så videre og så videre. Alle de tingene der fungerer fordi at den strengen der egentlig ikke er en tekststreng, den er et objekt. Et tekstobjekt. Som har masse egenskaper og funksjoner eller metoder. De der funksjonene kommer vi tilbake til etter hvert. Læreboka skal jo bare lære dere å programmere, og det gjør den helt greit. Så mange av de detaljene for å gjøre sånn, ja, detaljearbeid, det overlater vi til dere på egen hånd, men jeg har tenkt til å ta litt av som sånne ekstra biter innimellom. Fordi at det er så innmari mye av programmering som handler om for eksempel å formatere tekst. Du ser også at det her er filobjektet vårt. Det har også andre funksjoner som vi kommer til å se. For eksempel seek, som lar deg søke tilbake til en gitt posisjon i fila. Som regel så er det til starten du vil. Du skal la det ligge. Kan dere alt det her? Ja, en bakke der som synes han kunne ha 70%, så du som. Ja. Men det her er, sånn kommer jeg til å gjøre det. Jeg kommer til å lage sånne oppsummeringer innimellom. Dere kan bruke det som en liten sjekk selv på hvordan dere ligger an. Og så vil oppleggene gjøre, på en måte følge samme mønstre, at de sjekker hva dere kan. Og så når vi har kommet litt mer enn halvveis i kurset, så blir oppleggene av en helt annen natur. Da skal vi løse praktiske ting. Og da håper jeg at dere er såpass med i kurset at det blir gøy, at ikke det bare blir frustrasjon. Ja. Og så husker jeg på da, at til neste gang når jeg skal gjøre det her, så har jeg klippt ut den eksempelkoden min og puttet det inn i en fil, sånn så det blir litt bedre illustrert enn hvordan det var når jeg gjorde det i Python-tolkeren. Skal vi se hva lovte jeg? Det var norske tegn først. Skal vi ta det først? Før vi får det til å funke. Ja, vi trenger ikke den nå. Nei. Quit. Den kan bort også. Jeg hadde jo en lur plass hvor jeg putte alle tingene mine. Nå skal jeg være enda lurere. Ja, greit. Kan ta den en gang. Vi lager en ny fil som vi kaller norske tegn. Punktum py. For eksempel. Ja, ja, ja. Og nå ser dere at den driver og maser om at vi skal bruke IDLE. Det må dere gjerne prøve, altså. Men dere ser jo at læreboka sier at det må dere i alle fall ikke gjøre, for da kommer dere også til å brenne i. Og nå har vi jo allerede brutt reglene med å bruke Python 3, mange av oss, så det spørs noe om vi noen gang kommer til å bli tilgitt, så jeg skyndte meg ned å bruke Notepad++. Norske tegn. Print. Æ-ø-å. Det er jo liksom testen. Er det noen som har prøvd å lyktes? La oss prøve først da. Nå har jeg skrevet EØ her. Den heter norske tegn, ja. Da kan jeg gå tilbake hit. Ja, skal vi se. Python. Norske tegn. Jeg mangler alltid et mellomrom der. Og da var den jo såpass snill med oss da, at den faktisk ga oss en god advarsel. Det er ikke ofte, men den sier faktisk fra at, oi, det der, det er jeg ikke ute for åtte. Glem det. Det som du skrev der, som ser så rart ut som det der på linje 1, det er ikke ute for åtte. Og det her er det, det er fint at man får en nyttig feilmelding, og det her er det som er vanskelig ofte hvis man ikke har en god editor. Nå er Notepad++ såpass snill,
at nede her, nede i høyre hjørne, så står det litt info. Den første, hvor det står DOS Windows, det forteller hvordan linjeskiftfiler de har. Så sier jeg vi er på Windows, så bruker jeg en Windows-linjeskift som standard. Og det er helt greit, det overlever vi fint. Men den neste er litt verre. For der står det at dette skal kodes som ANSI. Tegnsett ANSI, som egentlig ikke har AUO i det hele tatt. Det er noe en ting. Og det er definitivt ikke UTF-8. Men vi kan vel kanskje gå på encoding og si at dette skal være UTF-8. Og da ser vi at, høy, da står det UTF-8 der nede. Men det inni der, det ble ødelagt. Og det er fordi at da tar den det du hadde og konverterer det til UTF-8. Men siden det ikke var UTF-8, så blir det bare tull. Så hva er moralen? Pass på at filen det er UTF-8 før du skriver norske tegn, og så funker det etterpå, håper vi. For nå skal vi prøve å ta bort det der, og så skriver vi AUO, lagre. Yay! Ok. Det her med å få det til å være UTF-8, det kan du gjøre på forskjellige måter. Du kan fortelle Notepad++ at alle filer du oppretter skal være UTF-8. Så vi kan jo se om det funker. Det gjorde det ikke. Ser du at nå lagde jeg en ny fil, og det står ANSI der nede. Hvor er den? Edit? Nei. Settings kanskje. Preferences. Så skal vi se om vi kommer så langt at vi klarer å finne... Der står det, vet du. For et new document, encoding, UTF-8 without BOM, eller med BOM. Vi kan ta uten det. Hva er en BOM? Jeg har ingenting med det kurset her å gjøre, men det er også relevant for serverdrift, så jeg tar sjansen på å si det. Det står for byte order mark, og det forteller om hvordan bytene er sortert på operativsystemet ditt. Og hvis du har en sånn BOM først, og det er en tekstfil, så kan den komme i veien. Så det er best å være uten. Sånn. Da prøver vi å lage en ny fil nå, da. Der står det. UTF-8 without BOM. Yay! Så nå kan vi bare skrive print AUO. Ja, så må vi lagre den som et eller annet. Ja, og da kan vi jo fortsatt holde på emner, og da må den selvfølgelig hete test, nei, norske tegn igjen da. Og hvis vi kjører den, så går det bra det også. Ja. Så hva dere gjør her, men hvis dere altså har lyst til å skrive kode som skriver ut norske tegn, så må dere passe på at filen er UTF-8. Enkelt og greit. UTF-8 er for eksempel standard på de her virtuelle serverne som dere har fått i serverdrift, for de som tar det kurset. Det er standard ganske mange steder, men ikke på Windows enda. De liker å bruke sitt eget CP1252, eller bare 1250. Ok, en siste ting. Når vi har den, vi kan holde oss til norske tegn. Og så vekk med den. Tekst er lik AUO. Og noe mer. Dere ser jeg er god i touch. Men så er det noen som synes at det er så mye artigere å ha AUO i tekstnavn, i variabelnavnet også. Det er jo kjempegøy. Og da kan vi printe den der tekst AUO. Kommer det til å funke? Nei. Nei, du tror ikke det? Jeg tror det funker, jeg må prøve. Norske tegn. Ja. Så det første her da, det er at Python 3, de har gjort ting rett. Hvis du har lyst, så kan du bruke norske tegn, kinesiske tegn, whatever, overalt i koden din og herje på. Og det er jo supert. Se for deg at du sender den koden her til en eller annen som ikke snakker norsk. Var det da så lurt å ha den der i variabelnavnet? Svaret er selvfølgelig helt åpenbart nei. Så vær så snill, hvis dere skal bli gode programmerere,
I koden din så bruker du US ASCII. A til Z og null og underscore og sånn holder det unna de norske bokstavene, særnorske bokstavene æ, ø, å. Tekst 1 hvis du vil. Whatever hvis du trenger et eller annet veing. I selve tekstrengene som du skriver ut, må du gjerne bruke særnorske tegn, spesielt hvis du lager et program for nordmenn. Ikke sant? Men ikke i variabelnavna, ikke i funksjonsnavna, ikke i navna på filene. For at det blir så lite portabelt for andre folk som skal prøve å lese der. Og kanskje de sitter på en eller annen gammel, hører jeg, notepad, vanlig notepad, og ikke klarer å vise ut det jeg har fått en gang. Da har du i hvert fall problemer når du skal begynne å skrive kode. Da har de for så vidt problemer med den der inne i teksten også. Men jeg er egentlig da, veldig fornøyd med at det virker med AEO i variabelnavn. Det viser at Python 3 har gjort mye rett, men don't do it. Don't go there. Ja. Ok, vi har norske tegn. Veldig bra. Vi har lært oss UTF-8 i Notepad++. Enten så setter vi det som standard på Settings, Preferences, New Document, der borte. Eller, hvis du ikke vil ha det som standard, så går du i hvert fall når du åpner en ny fil, og hvis det ikke står UTF-8 der nede, så passer du å gå på Encoding og velge inn UTF-8. Vi kan gjøre det der en siste gang, for jeg tror at hvis vi oppretter en ny tekstfil her, test2.py, og hvis vi tar og åpner den i Notepad++, så vil du se at den er som ANSI. Altså når Windows lager filer, så lager den som ANSI. Og dermed må vi passe på at før vi begynner å kode, så velger vi til UTF-8 da, without BOM. Og så kan vi skrive print AEO hvis vi vil. Hvis du gjør det i feil rekkefølge, så blir alle de særnorske tegnene ødelagt i det du skifter tegnsett. Å, det der var med T-skjær. Men jeg tror det var helt sikkert greit. Det er ingen som dør av det. Må vi bare sjekke en gang til at det faktisk virker da. Ja, ja, ja. Ja, nå skal jeg slutte. Vi kan prate masse om tegnsett. Kjempegøy. UTF-8 er en genial konstruksjon. Leser opp på det, hvis du har lyst. Forklarer masse rart. Ja. Jeg skal bare lage meg en mappe her, jeg. Som jeg kaller git-test. Og det, jeg lovte dere å si litt om versjonskontroll, og nå skal jeg gjøre det. Når vi sitter og skriver kode, og for så vidt andre ting også, men spesielt når vi skriver kode fordi det er tekstbasert, så er det veldig lett å kjøre versjonskontroll, som betyr at du kan se hvilke endringer du har gjort, og du kan lagre status, lagre versjoner underveis. Vi kunne holdt på sånn som det her. Nå skal vi se. Ja, ja, ja. Nei, nå går det sikkert bra. Det er manuen da. Print. Linje 1. Sånn, og den lagrer vi i git-test. Som test. Nei, vi skal ikke ha versjon 1 bak. Ja, nå kunne vi sikkert faktisk ha valgt Python nedover her. Der har vi. Sånn, der har vi en linje. Den kan vi selvfølgelig kjøre hvis vi vil. Den gjør jo ikke så veldig mye. Linje 1. Hvis vi var veldig fornøyd med den her nå, men så skulle vi gjøre noe veldig rart. Vi skulle skrive linje 1 i stedet for, men ville ta vare på den gamle, så er det jo ofte at vi, ja, vet ikke, kanskje vi gjør det sånn.
lagde en kopi av den. Kanskje hvis det var veldig nytt, veldig sånn nøye av oss, så sa vi versjon 1 eller puttet en dato eller et eller annet. Sånn som vi ofte gjør på Word-filer når vi driver og sender de rundt. Eller noen av dere har Dropbox og har sluttet å tenke på sånne ting. Eller Google Drive, fordi har versjonskontroll for deg. Men sånn kan vi nå holde på. Da når vi har lagd den kopien, så kan vi endre til linje 1. Veldig bra. Vi kan kjøre koden vår, og nå sier jeg linje 1 i stedet for linje 1. Kjempebra. Og hvis vi lurer på hva vi har endret, så kan vi bruke et verktøy som for eksempel WinMerge, som tar to filer og setter dem ved siden av hverandre og viser deg hva du har endret. Linje 1. Åja, der ja. 1 og 1, ja. For å gjøre det litt mer interessant, så skal vi ta bort den der. Jeg kommer snart til poenget, så bare slapp av. Linje uendret. Og så skal jeg kopiere igjen. Ja, jeg må kalle den versjon 1. Sånn ja, så går vi tilbake her. Og så endrer vi den. Sånn var det burde ha det. Da har vi to filer, og så kan vi bruke WinMerge eller et eller annet diff-verktøy som dere har. Og da ser det litt bedre ut, for da har du den første linja hvit. Det er den som er uendret. Og så har du en linje som er endret, og da ser du hva du har endret. Og sånn som det her kan du jo holde på bittelitt tungvint, og ikke så kjekt. Derfor så bruker vi heller noe som heter Git. Jeg skal sende dere lenker på å installere det senere. Git er altså et versjonskontrollsystem som kjører i den mappa du er i. Du kan velge å ha det, for eksempel hvis du holder på med emne IB151, så kan du ha Git-kontroll på alt du gjør, eller bare på hver enkelt oblig, separat. Det går for det samme. Dere kan prøve begge deler, men dere må gjøre ett valg. Så nå har vi inni her, så har vi de to filene. Jeg kan bare slette den der versjon 1. Og den versjon 1, vi kan katte den ut, og den ser sånn ut. Vi har den for så vidt i Notepad++ også, der. Hvis jeg nå er veldig fornøyd med den der, og har lyst til å lagre den i Git, sånn som den ser ut, så må jeg første gangen legge den til. Hvis du har masse filer, så kan du bare si punktum og legge til alt sammen. Så kan vi se på Git-status. Det var ikke så lett å se den linja der imellom. Jo, dere ser det så vidt, ja. Der står det at det er en ny fil. Så da kan vi legge den til, da. Så hver gang vi har endringer som vi har lyst til å legge til, så kan vi, ja, vi kan godt si bare git commit. Og da får vi opp en sånn, som er en beskrivelse av det du har gjort. Så det her er first version. Og nå er jeg spent på hvilket verktøy. Det var Vim, ja. Ok. Så nå, dere kommer til å skjønne lyset etter hvert, men vi kan ta git status. Ok, så nå er alt i orden. Nå har git full kontroll på det du har gjort. Hvis du har lyst til å se hva du har gjort, så kan du si git log. Og da står det altså 1354, så tok jeg første versjon. Og så ser dere noe stygt noe her. En såkalt hash, som rett og slett er navnet på den committen. I stedet for versjon 1, som hadde vært veldig praktisk, så står det en hash. Og det er fordi at det er mye mer robust. La oss nå først, og nå begynner det å bli nyttig. For nå sier vi linje 1, sånn som i stad, og print linje 2. Så nå har vi lagt til en linje og endret en linje. Da kan vi først si git status hvis vi vil. Så får vi beskjed om at den er endret. Ser det ikke det hele tatt på skjermen vår her. Men i stedet for å bruke WinMerge, så kan du si git diff. Og da, ja, jeg ser det så hvitt her da. Klarer dere å se det på tavla? Den første linja, den som er hvit, den er uendret. Og så har du en rød, det er en som er slettet, og de to grønne, det er det som er lagt til. Og så står det noe mikmak først, hvor det her foregår.
Og i en bitteliten fil som vi holder på med nå, så er det her helt unyttig. For det er så lite at det er ikke interessant. Men når linja blir på 1000, når filen blir på 1000 linjer, så vil den vise deg bare det lille du har endret, og utelate alt det andre. Så du kan lett se forskjellen. Og hvis du nå er fornøyd med det her, det var jo en fantastisk endring, hvis du har lyst til å lagre den, så kan du prøve git commit, men da sier den at det er ingenting å legge til. Og det var jo litt rart. Og det er litt irriterende. Men det er, sånn, det er litt for å være robust, så enten så gjør du git commit minus a for å legge til, eller så sier du bare fra på forhånd enda en gang at du skal legge til akkurat den filen. Og da får du opp den samme her igjen. Added smart second line. Helt supert. Veldig, veldig bra. Og så sier du git log igjen. Ja, det er første versjon, ja, og så litt etterpå så gjorde jeg noe innmari smart noe. Og sånn kan du jo holde på da, og hoppe. Det som dere kommer til å bruke mest da, det er hvis dere gjør sånn. Wow! Faen. Jeg lagret alt igjen og slettet masse som jeg har skrevet som var veldig, veldig nyttig. Og så er jo ikke filen slettet, så den ligger jo ikke i trashcan. Og den har ikke blitt synket til Dropbox enda. Hvor er den gamle koden min hen? Da tar vi først en git status. Og da sier den jo fra, oi, denne filen den er jo endret. Vi kan ta en diff. Og da får vi beskjed om at alle de linjene er slettet. Ja, det var det nettopp jeg gjorde. Dustete verktøy. Hjelp meg nå da. Skal jeg bare komme meg på toppen her. Ja, men da kan du bare hente den ut på nytt da. Og da heter det checkout. Da henter du ut den filen på nytt. Og da hvis du går tilbake i Notepad++, så vil den spørre, den her er blitt oppdatert, den utenfor, vi har lyst til å lese den inn på nytt. Åh, der var alt tilbake. Åh, deilig, trygt og godt. Så det er to ting da, eller egentlig tre ting. Den viser hva du har endret siden sist. Den berger deg hvis du ødelegger koden din totalt. Og den gir deg mulighet til å se endringene dine underveis. Nå skal jeg stoppe der, for vi kan, ja, vi kan heller ta noen drypp med Git underveis, i stedet for å ta alt nå. Men bare for jenta, hvis du, når du har installert, vet du hva, jeg synes dere skal gjøre det, altså. Men det er ikke noe krav, det kommer ikke på eksamen, men dere bør gjøre det. Dere får lenka til hvilken git dere skal installere. I den mappen hvor dere har lyst til å leke med git, så kjører dere git init. Etterpå så legger dere til en eller annen fil. Da blir den under, da blir den passet på, og hver gang den har en endring du har lyst til å ta med, så kan du si git commit minus a for å samtidig legge den til, så slipper du begge deler hele tiden. Og da har du full kontroll. Og nå jeg ser jeg på dere at det her ble veldig rart. Ja. Da skal dere ta dere en tur til et sted som heter GitHub. Er det noe spennende inni her da? Ligger WordPress her, må du tro? Det der, ja. Der ligger WordPress. Så her ligger, ja, WordPress kjenner dere til. Det er et blogg. Det er egentlig en fornærmelse. Det er et publiseringsverktøy. Det var tidligere en bloggverktøy. Nå kan du bruke det til hva som helst. Lage hjemmeside, nettbutikk, whatever. Inni her da, så er det full kontroll på alt som er gjort. Og hvis du har lyst til å ha en fin sånn visning av historikken din i stedet for den som jeg hadde her i sted, så kan du få en fin sånn med ikoner på hvem som har gjort det og så videre. Og så kan du gå inn her da og se, her var det en fix logic for determining container, bla bla bla. Og da, åja, de linjene ble byttet ut med de linjene, ja, ja, det var jo lurt. Eller, hvem vet. Og det her er da i motsetning til den tekstvisningen som vi hadde her.
Og alle de tingene dere gjør, kan dere velge å dytte ut på GitHub. Du kan ha en lokal versjonskontroll, og så kan du av og til pushe den ut til GitHub hvis du har lyst til å vise det til en kompis eller til hele verden. Så det her er et alternativ til DataJoy, som jeg viste til noen, eller til alle. Og hvis dere så nøye etter på DataJoy, så kan den også synkes mot GitHub, så da kan du synke alle mulige veier, sånn som man skal nå til dags. Det jeg liker med GitHub da, det er at, la oss nå gå tilbake her, hvis man nå, her har vi kanskje en readme-file, den har vi her ja. Lurer på om vi kan finne igjen her oppe, jeg kan gå inn på den, og så kan jeg klikke, og jeg er ikke logget inn nei. Nei, men når du er logget inn, så kan du klikke på redigeringsikonet der, og så kan du rette en skrivefeil, og så kan du sende inn til prosjektet WordPress. Og hvis det var en riktig skrivefeil du rettet, så blir det tatt inn. Så har du bidratt som en av mange 10.000 som har bidratt på WordPress. Så GitHub da, det gjør at alle vi som av og til synes det blir slitsomt å holde på kommandolinja, vi kan få et webgrensesnitt. Så det er to sider av dette universet. Men Git er et verktøy som på samme måte som Linux dominerer innenfor det som er ordentlige programmerere. Til og med Windows-folk begynner å bruke det nå. Da er vi ferdige for i dag, faktisk. Har jeg bestemt. Da avslutter vi forelesningen.